faktisk en utlending. Ja. I want you all to know when I speak Norwegian, my brain is Google translating faster than Boris Johnson can resign. Ja, ja, ja. Takk, takk. Og denne dialekten jeg har, den veldig inspirert og påvirket av foreldrene mine. De fra Kristiansand. Merker når jeg snakker med de på telefonen, så må det gå tregere, sånn at Gud kan henge med i samtalen. Ja da. Og jeg skulle ønsket jeg ble en sørlending, men dessverre endte jeg opp med å bli a pale British girl in a miniskirt who once got very drunk and said the following: oh my god, babes, I think my spray tan makes me glow in the dark. Helt idiot. Så jeg fylte nylig 27 for 6 år siden, og nå det på tide å ta ansvar i livet mitt, så det har jeg gjort. Jeg var på fest. Der ble jeg tilbudt kokain. Takket nei. For jeg hadde selv. En venninne av meg, hun tok lip fillers, men hun ville ikke innrømme det, så gjett om det ble elefantleppene i rommet. Og jeg ikke noe fan av plastisk kirurgi, men jeg glad hun gjorde det. Hun var så stygg. Hennes egne ord, det var Pia Kjelta. Men altså, jeg ikke noe fan av plastisk kirurgi. Jeg synes det for dyrt. Jeg har funnet det eneste jeg har råd til å bli trygg på meg selv. Og faktisk, jeg har faktisk tatt plastisk kirurgi, brystreduksjon. Ja, eller jeg ble født med det. Arvet puppene til pappa. Apropos plastisk kirurgi, kvinnehelse. Jeg fikk et kompliment fra gynekologen min. Hun sa til meg: Pernille, du har en veldig fin pæreformet livmor. Jeg ba, det bra? Ja, den ser ut slik den skal. Slutt. Fortsett, flere komplimenter. Så tok hun en sånn ultralyd. Det var da hun oppdaget at jeg har noen syster som dekorerer eggstokkene mine. Og så sa hun til meg: men Pernille, jeg ser her, du har PCOS. Og jeg ba, nei, jeg bruker en MacBook Pro. Ja. PCOS, det står for Polycystic Ovary Syndrome, og det visste ikke jeg, det en hormonubalanse, så jeg har for mye testosteron, big dick energy, og ja, ja, og jeg skjønner jeg halvt mann på grunn av pappa, trodde ikke jeg skulle arve ballene hans, eller mentale helseproblemer, eller retsen for å forplikte meg, heldigvis jeg halvt tøs på grunn av mamma. Ja da. Man lærer noe nytt hver dag, og jeg lærte nylig hva det vil si å vipse. Jeg husker første gang noen sa til meg: jeg skal vipse deg. Jeg bare, nei, jeg skal vipse deg. Altså, jeg skjønte det ikke. Og den største feilen jeg har gjort som utlending her i Norge, det var at jeg skulle ta et fly som jeg trodde skulle lande i Kristiansand. Ble veldig overrasket når kapteinen sa: velkommen til Kristiansund. Det ikke samme by. Nei. Da sto jeg på flyplassen full panikk, og jeg kunne ikke gjøre annet enn å bare bli en utlending. Sprang bort til en mann og bare: excuse me, sir, sorry to interrupt. Do you happen to know when the next direct train leaves for Kristiansand? Glemmer aldri hva han svarte. Å ja, when they build a fucking railway. Jeg var Pernille Holland, tusen takk for meg!